Ordet til dagens taler, stortingsrepresentant Abid Raja. Vær så god. Kjære landsmenn, aller først ønsker jeg å gratulere dere alle med dagen. Jeg er fylt av både stolthet og takknemlighet når jeg står her foran dere og skal holde årets 17. mai-tale. Selv om jeg tilhører den første generasjonen av etniske minoriteter som ble født i Norge på midten av 70-tallet, selv om jeg er norsk statsborger, og selv om jeg betrakter meg som norsk, er det likevel et stort øyeblikk for meg å stå her foran dere med min bakgrunn. Født av pakistanske foreldre, oppdratt som muslim, en som klart skiller seg ut. Stolt over å ha blitt spurt, stolt over landet mitt, Norge, som betrakter meg norsk, borger, lojal nok til å kunne æres og stå her på dette historiske stedet på selveste 17. mai. På en dag som denne, på en feiringens dag der alt med Norge som er vakkert, trygt og godt skal bejubles, er det med hav av følelser jeg står her. Spesielt er det også at jeg i nærheten til denne grusomme fangeleiren, der også muslimer mest sannsynlig har måttet bøte med livet, har jeg blitt fortalt, kan stå og snakke fritt til dere. En helt utenkelig og til og med kanskje absurd tanke for en muslim kun 70 år tilbake i tid. Det er også derfor et ærefullt oppdrag å få anledningen til å dele noen tanker med dere. Fra tid til annen vil demokratier måtte kjempe for sin rett til å være, og for sin rett til å bestå som den frihetens bastion et velfungerende demokrati er. Under 2. verdenskrig fikk nordmenn, som kun noen år tidligere tok demokratiet som en like stor selvfølge som vi gjør i dag, føle på tapet av frihet. Man fikk føle på hvordan det var å gå fra stor meningsfrihet til å måtte holde inne selv de mest banale ideer og tanker. Selv om man på 30- og 40-tallet ikke opplevde total frihet for alle meninger, folkegrupper og individer som i dag, var det ytringsfrihet og fri meningsutveksling som var gjeldende norm i Norge. Man så tidlig at nordmenn ikke lot seg stoppe av tyskerne. Man så tidlig at her lå dypt inne i folkesjelen en vilje til å kjempe imot. En kraft som gjorde det svært vanskelig for tyskerne å nå helt frem med sin propaganda. Samtidig var det denne iboende kraften hos enkeltindivider som førte til at de måtte bøte med livet. De kjempet til siste slutt i troen på noe enkelt, men likevel svært komplisert, nemlig troen på frihet. Man forstår ikke og skyver gjerne bort tankene om de ekstreme kreftene som fikk fri utfoldelse på steder som Falstad. Man hører gjerne om disse stedene i Norge uten helt å klare å ta inn over seg realitetene rundt hva som skjedde her. Det er et innblikk i en hverdag man egentlig vegrer seg mot å fordype seg i, men det er nødvendig, og det er viktig. En feiringens dag som 17. mai bør gi rom for å reflektere også over de grufullheter som skjedde, selv om vi først og fremst i dag skal glede oss. Glede oss over den friheten som mange ble torturert i forsøket på å vinne tilbake. Det er et tankekors at ideen om frihet i dag gir oss glede og en varm følelse. For de som satt fanget på Falstad kunne nok friheten assosieres med helt andre følelser. Etter hvert uttrykk fangene her ga av frihet ble slått kraftig ned på. Å føle frihet var forbudt, og føle frihet var vondt. Samtidig vet vi at fangene her drømte om denne friheten. Forut for besøket her fikk jeg innblikk i de rike kildene man har over hvordan fangene kom seg gjennom hverdagen. Man ser til og med hvordan humor ble en overlevelsesmekanisme. Det ble også skrevet flere dikt. Diktet til Odd Lie, som var fanget på Falstad, men som ble skrevet etter han ble flyttet til tysk konsentrasjonsleir, gjør særlig inntrykk. På Falstad ble Lie kraftig mishandlet. Han overlevde den tyske konsentrasjonsleiren, men bare 3 uker etter hjemkomsten ut Norge døde han. Det siste årets mishandlinger hadde gjort uopprettelig skade. Likevel, da han var lengst nede, skrev han et vakkert dikt. Odd Lie gir uttrykk for sine drømmer og lengsler og hverdagslige ting jeg og dere opplever hver dag. Lengselen etter å møte barn og familie, lukten av skog og synet av natur.
og ikke minst lengsel etter frihet. Diktet avsluttes med følgende vers. Jeg lengter til våre fedres jord, til folket og Guds gode ord. Jeg lengter til ljus og frihet, til fred og godhet. Det viktig å merke seg hvor vakker friheten for den som ikke får føle den. Men frihet skal ikke være en drøm. Den skal virkeliggjøres, oppleves og den skal leves ut. Det vår alles plikt til å kjempe nettopp for dette. Som stortingspolitiker det særlig spesielt å sette seg inn i historien til en fangeleir for politiske fanger. For en frittalende kar som meg, uten særlig evne til å tie eller sitte stille, eller, så opplever jeg, når jeg opplever urettferdighet i samfunnet, vekker det mange tanker. Flere fanger som satt her var nettopp slike typer. I en tid man ofte kunne redde seg selv og sin familie ved tide, valgte mange å kjempe for sin inderligste behov, selv om man visste hva det horrible SS-systemet var i stand til. Et eksempel Henrik Lenner, sjef for Trøndelag Teater på begynnelsen av 40-tallet. Han understreket at teaterscenen skulle være åpen for det frie ord. Han klarte å formidle kontroversielle budskap på scenen og i kulissene. Skuespillerne på teatret ble beordret til å delta på NS-arrangement, men Gleder stakk ofte kjepper i hjulet for disse opptredene. En dag ble han hentet på sitt kontor og senere skutt her i Falstadskogen. Historien om den modige redaktør Harald Langhelle gjør også inntrykk. Hans skriverier i Arbeideravisen ble lagt merke til, og notisen han skrev, som i første omgang førte til at avisen ble gjort forbudt i en uke, lød som følger. Vi har tenkt å øke linjeavstanden i bladet, slik at det skal bli lettere å lese mellom linjene. Langhelle sluttet etter hvert som redaktør, men var fortsatt i nazistenes søkelys. Også han ble senere hentet og skutt her i skogen. Det viktig å hente frem disse historiene om hvilket mot som regjerte. For det dette motet som gjør at vi da kan stå her med norsk flagg og feire disse menneskene og Norges frihet. Mennesker som dette forbilder. Dette fanger som satt her, slike menn og kvinner som selve grunnpilaren i et sterkt demokrati som Norge var og igjen ble etter frigjøringen i 1945. Motet til de som gikk i døden for sin urokkelige tro på frie ytringer og bekjemping av okkupasjonsmakten skal ikke glemmes. Man skal tvert om hente frem disse historiene, spesielt i tider som nå, når demokratier i Europa trues av dem som ikke setter pris på vår frihet. Man minner stadig, og dessverre oftere om at disse selvfølgelige rettigheter og frihet knyttet til politisk syn og religion har sin kostnad. Terrortrusselen mot Norge har ikke vært så reell og så alvorlig etter 2. verdenskrig som den i dag. Trusselen rettet mot vårt demokrati, vår overbevisning om at alle kan mene og tro hva de vil. Grunnleggende rettigheter her i Norge trues, som nå gjør at vårt lands terrorberedskap historisk høy. Vi trues av krefter som vil demokrati og friheten vårt i livs. Kanskje viktigere enn på lenge det at vi på dager som 17. mai reflekterer over hvor dyrebar vår frihet faktisk og at denne friheten ikke skal rokkes ved. Fremmede folk, religioner og kulturer har inntatt Norge. Det og bør være uproblematisk. Vi skal alltid kunne diskutere når vi når grensen for at det for mange innvandrere her. Vi kan alltid diskutere hvordan innvandrerne skal oppføre seg. Men la det ikke være noen tvil. Vårt samfunn står overfor store verdikonflikter i dag. Grunnleggende forskjeller. Urovekkende holdninger har stått på vår dørstokk lenge. Og mye vondt har inntatt nasjonen også i vår moderne tid. Selv om man selvsagt skal kunne praktisere sin religion og leve sin kultur, det visse verdier vi i fellesskap må sette foten ned for. Visse verdier vi aktivt må bekjempe. Det gjør deg ikke til rasist å mene. Vi må våge å si at noen verdier rett og slett urokkelige, som vi ikke kan gå på akkord med, og vi må våge å si at noen verdier rett og slett bedre, og andre verdier rett og slett dårlige. Ikke mine, men deres fedre har kjempet for friheten vi har her i Norge i dag. Men jeg skal kjempe med dere mot alle de som ønsker å ta fra oss denne friheten. Ytringsfriheten, demokratiet, likestillingen. Nei, slike som meg var ikke her til å stå opp for nazistene.
Men mange som meg her I dag for å stå opp mot islamistene, sammen med dere. Ingen skal kunne true oss til taushet. Tvangsekteskap, vold mot kvinner og barn, lojalitet til innvandrerkultur framfor storsamfunnet, ekstremisme og islamisme, ja til og med ønske om å gå med et annet flagg enn det norske på 17. mai. Alt dette holdninger vi må klart si nei til. Jeg har opplevd flaggdebatten I mange år. Så fremme tanke at jeg eller mine barn skulle flagge med noe annet enn det norske flagget. Flagget det symboliserer mange verdier. I alle fall bør det også vekke lojalitet og patriotisme. Og vi må våge å si at også innvandrere som flytter hit til våre trygge havner bør se de verdiene og tilta seg de verdiene som det norske flagget står for. Også her har innvandrere en oppgave å lære sine barn de verdiene som dette landet tuftet på. Det gjør deg ikke til rasist å mene. Tvert om det din plikt. Dette ikke tid for å tie. Vi kan ikke tie nå. Det å tie faktisk å akseptere. Dette vår tids store frihetskamp. Vi kan ikke stilltiende akseptere et splittet Norge hvor noen grupper ikke opplever samme frihet som oss. For eksempel kan vi ikke finne oss I at innvandrerkvinner lider under undertrykkelsen, eller at ekstremismen brer om seg blant yngre generasjoner av muslimer, selv om de født og oppvokst I Norge blant oss. Dette handler faktisk om deg og meg, om våre barn og deres barn og våre barns barnebarn. Frihetskampen gjør seg gjeldende også I dag over hele landet, det være seg kampen mot nazister, rasister eller muslimske ekstremister. For hvilket Norge skal vi skape og etterlate til våre etterkommere? Som stortingsrepresentant var jeg I fjor med på utform og vedta historisk mange endringer I grunnloven. Vi vet alle at det grunnloven vi feirer I dag, og vår grunnlov som fylte 200 år I fjor, fikk I jubileumsåret både en språklig reformering og en rekke nye grunnlovsbestemmelser. Samtidig som arbeidet føltes tungt og kanskje frustrerende, særlig for oss grunnlovskonservatistene som ville beholde originalspråk I grunnloven, var det også en betryggende god følelse at det å endre grunnloven ikke var noe man tok lett på Stortinget. Vi opplevde et stort engasjement blant befolkningen, og politikerne fikk anledning til å jobbe grundig med forslagene. En stor kontrast til det hastige arbeidet som ble utført på Eidsvoll I 1814. Likevel det fascinerende å se hvordan tanken om frihet, med noen få unntak som jødeparagrafen, sto seg godt også den gang. I Norge har man hatt store omveltninger, der også ytringsfrihet I flere hundre år var utopisk fantasi, men fra skjebneårene på begynnelsen av 1800-tallet og frem til I dag, har de grunnleggende frihetsidealene fått solid fotfeste. Det et tankekors at Norge på 40-tallet, men også I dag, møtte og møter trusler fra de som ønsker seg så langt bort fra grunnpilaren I grunnloven som det mulig å komme. Trusselen mot Norge har vært sterkest fra den som opplever vår frihet som ytterliggående. Tenk på det. Vi opplever vår frihet som ytterliggående. Fangene på Falstad var blant dem som ikke klarte å sitte stille og se på hvordan landets konstitusjonelle ryggrad ble brukket. Det verdt å ha deres mot, deres urokkelige tro på demokratiet, den frie tanke og ytring med seg I møte med de nye truslene Norge står over I dag og vil møte I fremtiden. Med min bakgrunn som muslim står jeg her foran dere og taler til dere om frihet og demokrati, med trua på at vi har mer til felles enn det som splitter oss. Mange som meg lagspillere, medspillere, født og oppvokst der, planlegger å dø her og beretter å dø for landet når det vil behøves. Vi ser for oss å bli gravlagt I Norge. Mer sambygning enn det kan man ikke bli. Og slike som meg fylles av stolthet og glede når vi på tur I utlandet og kan skryte av at vi norske og at vi elsker brunost. På barneskolen fikk jeg bære det norske flagget forbi slottet, og I dag står jeg foran dere iført jubileumsdrakten til hovedstaden. Den ikke det fineste, jeg innrømmer det. Men det det hovedstaden har å tilby. Men jeg har trua på fremtiden. Vi må klare å slå ring rundt fellesskapet. Vi må klare å stå sammen I verdikampene som venter oss, for de kommer. Deres fedre og forfedre har kjempet. Nå skal vi kjempe sammen. Jeg ønsker dere alle en fantastisk 17. mai-feiring.
av frihet og med ettertanke om det urokkelige mot som gjorde seg gjelde på Falstad og I denne skogen. Kjære landsmenn, gratulerer med dagen.